Nå kommer vi se at vi har Magnus Haaland har valgt banen nummer 1. Morgan Brau-Kalseth i banen nummer 2. Med Herman Elden i banen nummer 3. Og det er vel Leander Buneste i banen nummer 4. Sebastian Lundberg i banen nummer 5. Evel Berg i banen nummer 6. Sander Furuseth i banen nummer 7. Og Martin Haugaland i banen nummer 8. Gutter 11 år i gang, det er spennende det der. Hvem er det som er først? Jeg tror det er Morgan. Oi, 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 oi. Morgan, og så er det vel Emil og Sebastian som er uheldige da. For et jevnt hit her. Men det er Magnus Haaland det i føringen her. Magnus Haaland klepper meg foran nå og sviler ut av det. Herman Elden som har den andre plassen. Og så er det vel Sander Furuseth sammen med Leander Bune som kjemper om denne tredjeplassen her. Men fortsatt i teta som er kleppet meg, så er det Magnus Haaland i føringen her foran da, Sviland Ruttan Herman Elden. Og så er det fortsatt Gressvik foran Sviland. Det er Leander Buneste foran da. Det er Sander Furuseth foran Martin Haugaland. Og så er Morgan Brau-Kalseth opp på sykkelen, og det går fort her nå. Men det er i den 11-årsklassen. Magnus Haaland puster ved målstreken. Foran Herman, Leander, Sander, Martin og Morgan. Og så har du...